Hei sann, hoppsann. Mikael her. Og i dag er det mandag. Jeg glemte helt hvilken dag det var, men i dag er 28. januar. Og det er sikkert noen få som vet hvilken dag det er. Det er ja, en helt vanlig dag, men det er han Sindre, eller iWarriors HD, han har bursdag i dag. Gratulerer med dagen, kjernekar. Håper du har det jævlig fint, og du får sikkert noen fine gaver eller noe sånt. Og så, ja, forrige gang så hadde jeg sånn, når Knut hadde bursdag, så hadde jeg sånn sang, men jeg tror jeg skal holde meg unna å synge den gangen her. Så jeg gjør det her nå, bare at jeg sier gratulerer med dagen til deg, Sindre, og så håper vi gamer snart. Og jepp, det var egentlig det jeg sa, men jeg skal si en annen ting òg. Bare nå så skal jeg si litt om gameplayet som er i bakgrunnen. Det er en kort Team Deathmatch på Nuketown. Det er under Double XP Weekend. Og jeg prøver å få Vektor i gull, så oi sann, jeg rører opp hodet vårt hvis dere har hørt det. Men så jeg bruker Vektor, ja, med noe foregrip på Extended Mags, tror jeg, og så noen killstreaks som UV og noe sånt slag. Jeg vet ikke helt, men jeg kan sjekke. Ja, bare å vente lite grann. Det er UAV, Hunter Killer og Lightning Strike. Så det er ganske bra. Men ja. Vi skal Det jeg skal si nå, faktisk, det er en liten overraskelse som jeg har holdt litt inn. Jeg vet ikke om det er vel noen par stykker som vet det, men altså, jeg har ikke bare valgt å ikke sagt noe om det. Men altså, jeg kunne jo gjerne kunne jeg så klart ha sagt det tidligere, men så det er noen som har lurt og spurt om vi skal ikke søke partnerskap eller noe sånt, så, men jeg har gjort det. Jeg har fått svar, og jeg har sendt inn kontrakt og alt i boks. Jeg venter bare på aktiveringa, så blir det partnerskap. Og det kommer en mer video om partnerskapet når jeg har fått aktivert det og litt sånn der. Så for dem som lurer, så er det ikke med maskinnummer eller noe sånt, det er med Social Blade. Fordi ja, jeg syns egentlig Social Blade det duger, det. Så det er bare bra. Og ja, jeg skal se hvor lenge jeg har snakka. Jeg snakker 2 minutter, så gameplay er snart ferdig. Så jeg skal si det bare det. Så håper jeg har en fin dag videre. Det her var Skal vi se, jeg har glemt litt. Skal vi se, det er et Ja, det er noen 3 minutter sånn. Så da snakkes vi neste Oi. Jo. Vi snakkes i neste video, og det jeg skal si. Jeg glemte helt hva jeg skal si. Men det ble ikke noe challenge mandag i dag, men same shit. Jeg er ikke helt i form, så etter skole og sånn, jeg har blitt veldig sliten, og så jeg håper dere blir fornøyd med den her. Gratulerer med dagen, Sindre, og kos deg. Det var Mikael Isak sa, over og ut.